Velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen. I dag kjører vi på med å smakstesse russisk godteri, som egentlig var planen å smake på i den videoen der jeg hadde 1980-talls godis. Vi starter med de som er ganske like da. For eksempel de her, gule blå, som det ser ut som denne bildet av ku på. Jeg håper det er litt sjokolade liksom. Rater det her med en terningkast, sånn ser jeg. Oh, hva er det her? Er det karamell? Oi! Sånn, hva heter det? Sånn ekstremt myk karamell. Sånn. Oi, den var søt, ass! Oi, oi, oi! Den var sykt søt! Det er en sånn rar ettersmak i bakgrunnen der. Det er nesten sånn jeg vil lure på om den kua tilstillet der faktisk er kumelk i det greiene her, eller nei. Alt for søt for min smak. Så den her gir jeg faktisk en terningkast 2. Husk at dette er mine meninger, så det kan jo være at du liker det her, selv om ikke jeg liker det. Vi smaker på en sånn her next. Det ser ut som det er noe karamell. Nei, er det noe karamell det også? Wow, det lukter skikkelig rar sjokolade egentlig. Jeg tror ikke det er karamell. Sjokolade. Herregud, for den merkelig konsistens sjokoladen hadde. Wow. Det er litt som en sånn type sjokolade med litt nøtter i eller noe. Men konsistensen var så rar, for det var liksom akkurat som man nesten tygger på en sånn lakrisbit eller noe. Den var litt sånn rar og hard egentlig. Men smaken var faktisk veldig god igjen. Så den gir en terningkast 4. En sterk 4. Litt rar konsistens bare. Ok, da går vi videre til det her. Ser ut som det er noe sjokoladegreier det også. Den var veldig tykk igjen. Veldig tykk sånn pakning. Igjen så sitter jeg ganske langt under kamera, så jeg håper det går veldig fint. Jeg prøver å snakke høyt liksom. Åh, det er mørk sjokolade. Veldig mørk sjokolade. Jeg mistenker at det er noe inni den. Skal vi se. Ja. En marshmallow-lignende greie inni. Den var litt som å ta en bit av en... Har dere smakt cloud bread? Sånn som er på TikTok. Den var litt som å ta en bit av den. Det var veldig sånn rar, seig konsistens på den lignende marshmallows-greia innvendig. Litt sånn som kokosboller, bare mye seigere. Veldig god smak i sjokoladen. Bare ser veldig mørk ut, men den var faktisk ikke så veldig mørk smak. Men innvendig likte jeg ikke, på grunn av jeg ikke liker sånn type konsistens. Så på grunn av smaken er god på sjokoladen, så får den en terningkast 3. Men nei, det innvendig liker jeg ikke. Så egentlig en terningkast 2-3. Ja, 2-3 sier vi. Der er det bildet av bjørn. Håper ikke det er noen bjørnemelk eller noe sånt. Rar pakning. Jeg håper dere ser litt av det jeg viser frem, men jeg tror ikke dere ser så mye på grunn av lyset. Mørk sjokolade. Ser som det er noe inni den også. Ikke si det er gelerende sånt da, for det liker jeg ikke. Oi! Det var noe crispy greier i den. Meget spesielt smak på sjokoladen egentlig. Så kjekt skal jeg innvendig. Det liker jeg. Eneste synes jeg at den mørke sjokoladen her smakte litt så merkelig. Men jeg likte innholdet. Den var sånn, ja, hadde det vært en lys sjokolade, som ikke hadde smakt sånn som den her smaker. Det smaker typisk veldig mørk sjokolade, men det er noe annet rart der. Så hadde jeg gitt den terningkast 5, men den får en terningkast 4, for den var ganske god. Da har vi en pose som det er litt en blanding i. Det første jeg legger merke til, er en sånn her, som det er bildet en katt på. Og jeg tror kanskje det kan være en karamell. Eller lakris for så vidt. Det er karamell, ja. En vanlig karamellbit. Oi, den var kjempehard. Jeg får ikke tygge i den. Den var alt for hard. Jeg klarer ikke å tygge gjennom den. Den smakte ikke som noen andre, men det var mye. Jeg vet ikke hvor det smakte. Det smaker nesten litt sånn... Det smaker faktisk litt melk av den karamellen, tror jeg. Jeg må google og se om det er melk i russisk konfekt eller russisk karamell. Jeg liker konsistensen. Kanskje litt for hard. Litt merkelig smak, men... Ja, en terningkast 3 da. Da har vi noe sånn her. Det ser ut som det er bildet av noe frukt på den. Den er også veldig mørk. Jeg tror mørk sjokolade er en ting de selger i Russland, for å si det på den måten. At de satser litt mer på mørk sjokolade. Oi, den inneholder gelé. Åh. Sorry, ass. Gelé er no-go for min del. Det er det verste jeg kan få av godteri eller lignende. Den får en terningkast 0 av meg, men får ikke terningkast. Jeg synes den var fæl. Men det er fordi jeg ikke liker gelé. Jeg fikk ikke smakt så veldig mye av sjokoladen, for jeg synes det var veldig mye søt av den gelé-smaken, ish. Der er det bildet av en fugl med type lignende form som den andre sjokoladen. Stor sjanse for at det faktisk er gelé inni den her også. Den er også veldig mørk. Vi har vel fått én lys sjokolade hittil. Vi skal smake på den også. Oi, det er noen appelsinsmak på den her, kanskje. Jeg vet ikke helt hva innholdet er. Det er nesten litt som karamell, samtidig litt sånn nougat på en måte. Med appelsinsmak. Ja, den var helt ok. Terningkast 3. Her er det bildet av noe som ligner på fersken. Så det her er garantert noe ferskengodteri. Og det er mørk sjokolade som vanlig. Og den er veldig fylt med et eller annet nøtt i midten. Det er bare sånn tyter opp. Skal vi ta en svær bit da. Veldig rart å se på innholdet i midten.
Og det er faktisk veldig fersk smak. Minner egentlig om likør. Og så er det en nøtt på toppen. Det var ikke noe for meg det her heller, altså terningkast 2. Nå ser jeg at jeg får en sånn gelé-lignende godteri. Jeg skal smake på den, men jeg vet jeg kommer til å spytte den ut igjen hvis det er gelé. Men jeg er ganske sikker på at det er gelé, hvis ikke det er noen likør-lignende greier. Den er altså mørk. Ikke gelé. Jo. Er gelé. Kirsebær. Ok. Sorry. Terningkast 1. Det klarer vi. Det vet du, jeg klarer faktisk ikke. Morsomt. Veldig morsomt da. Men vi er helt ferdig. Vi har en liten sånn sukkerlake-ish-lignende høne der. Jeg mistenker at det er sånn du dypper opp i kaffen din eller sånn, som er sånn veldig sukkerete. Brunsukker-ish. Den har gått ut på dato, se. I 2020. I juli. Så gikk den faktisk ut på dato. La oss smake på den. Den var kjempefin da. Men jeg ser på meg det er sånn du rører opp i kaffen din eller kakao med teen din eller sånt. Ikke kakao, da. Jeg synes det smaker litt sånn karamell egentlig. Så det er jo veldig sånn søtt da. Så jeg tror det er basically det det er. Veldig sjokolake. Men det er egentlig veldig god på smak da. Den her kunne jeg rørt rundt i teen min til type. Og terningkast en 4. Og god. Ok. Da var det her videoen med russisk godteri. Veldig mye mørk sjokolade. Vi fikk kun én lys sjokolade. Veldig merkelig konsistens på den lyse sjokoladen. Veldig merkelig smak igjen på karamellen. Nesten sånn at jeg tror det er tilsatt melk i den. Det vet jeg ikke, men jeg synes det smaker igjen. Veldig morsomt da. Jeg digger å teste godteri fra annet land. Hittil så kan jeg være helt ærlig å si at jeg synes Norges sjokolade er mye bedre enn russisk. Men det er min mening. Veldig morsomt. Kommenter gjerne i kommentarfeltet hvis det er noen annen type godteri du ønsker jeg skal smake. Kanskje fra et annet land igjen. Og det går an å prøve å kjøpe noe mer godteri. Jeg sier bare tusen takk for at du så på denne videoen her, så snakkes vi snart i en annen video om ikke alt for lenge. Ha det godt, folkens!